Fy fader, da var det kjøl med på'n igjen. Så, halla, hvordan går det? Dette er Nick, og velkommen til den verste dagen i året. 1. april. Siden vi nå har gjort det her et par år nå, så tenker jeg at vi kan speede gjennom den vanlige introen, så vi ikke mister så mye tid. Skal vi se? Nevn hello, dette er Nick. Ja, hello. Nå, skal vi se. Helt siden hendelsen, så har Nick hatet 1. april. Ja, alle vet den. Så hvert år da, så prøver han å finne de beste spøkene som faktisk forstår 1. april. Ja, det er egentlig det. Bare beamer og boom. Men siden 1. april i fjor tok sted litt som på starten av The Apocalypse, så var det ikke så veldig mange aprilspøker å finne da. Noe som jeg har full forståelse for. Altså, jeg tror firmaene hadde litt andre ting å prioritere da, så det går helt fint. Men nå som ting har begynt å komme litt mer sånn tilbake til normalen igjen da, så har det samme begynt å skje med 1. april. Fordi mitt nettverk, som er over hele verden, Google, har nå sagt at det har dukket opp et par spøker. Men jeg har også fått beskjed om at det, akkurat som i fjor, så er det også nå et par som har valgt å stå over 1. april i år også. Sånn som for eksempel Google, som er en av de store playera når det kommer til 1. april. Og igjen, det går helt fint. Next time. Så da setter vi i gang. Hvem hadde de beste spøkene? Hvem hadde de verste spøkene? Og ikke minst, hvem forsto virkelig meningen med 1. april i år? Vel, det var en måte å finne ut på. Dette her er da Nick Anmelder. 1. april 2021. Ok, let's get down to business. Skal vi se her, tastatur her. Hør du det? April Fools 2021, skaboy! Og den første April Fools joken i år, det er da, skal vi se, Exciting New Dog Operations Initiative, som bare høres skikkelig koselig ut. Så da setter vi i gang. Boom! Ok, treningshunder liksom, ja. Åh ja, for de små områdene, herregud. Så klart, det er brilliant. Small area urban searching and guiding evacuation dogs. Åh! Really hard work lifting those 40 kilo shepherds, you know, especially above your head into ceiling spaces and things. Ja, herregud, så klart det er det. Ja, du kan bare putte dem inn i venten og sånn. Det er, dritsmart. Ja, also being able to attach them to drones. Åh, herregud, de har tenkt på alt sammen. Dette er jo så smart. Altså, mellom søpplebøttene og... Åh, det er liksom ingen steder å gjemme seg nå, fordi de har alle hundertyper til forskjellige størrelser og sånt. Åh, nei. Veldig, veldig bra start, altså. Ah, jeg likte den der godt. Og det er også en ting bare... Kunne det ikke vært ekte? Hvorfor ikke bare ha politi-chihuahua, liksom? Det... Ah, nei. Face masks. How much longer will we have to wear them? Ja. Well, we're just photographers, so we don't know. But what we do okay. know is that autofocusing on someone wearing a mask... Ja, herregud! Så klart! That is until now. Den klarer ikke å registrere det, fordi munnen er i vei, eller... Den trenger munnen for å gjøre det, ikke sant? Men... Har de knekt koden? Introducing the autofocus mask detect unit from Photodeox. Just attach the unit to the hot shoe of your camera, and voila! Now your camera's autofocus system will never miss a masked shot. Photodeox's patented detection material... Det er så praktisk. Det er så sykt praktisk. Den bare automatisk peiler inn på maska, liksom. Mask detect autofocus unit is perfect for weddings and baby photography. It even works on the Pentax Q. De babyer trenger masker, de også. The mask detect pro. Oi, autofokus med. Oi, oi, oi. Scanning for detecting up to 1000 masks in one shot. 1000 masks. Ja, de har knekt maskekoden rett og slett. Og det er litt gøy fordi jeg har da jeg skulle filme den der Nick i karantene-videoen, så hadde jeg akkurat det samme problemet fordi jeg prøvde å ta et litt sånn mer sånn nærfokusert bilde med noe som var bedre enn en Sony Ericsson, liksom. Og det var litt problem med det, fordi den trenger munnen til å finne ansiktet, liksom. Så jeg skjønner den her. Den her kommer til å hjelpe så mange folk, altså. After years of testing, it's finally here. Ok. Lipton's quality black tea self-jiggling bag. Self-jiggling bag? Ja, så trenger ikke å riste teen. Åh, ok. Nice, nice, nice. Den var fin. Melk i teen også. It's a great day for tea drinkers. Det er det. Lipton's quality black tea self. Den er sendt igjen da, what? Men skal vi se, har det dukket opp noe på Twitter? Skal vi se, Twitter. Huh, det er...
Det er faktisk en mønster i år, skal vi se, fordi den første tingen jeg fant på Twitter da, det var jo så klart. Calling all tea lovers, say goodbye to the endless waiting around for the kettle to boil, as we're installing instant hot tea taps in the kitchen of your new homes. Så her har du selv meg en tevask. Ja, kan du se her. Bruker håndtaket der, og så skyter du teen oppi. Glovarm og god. Oi, hva det her? Skal se. Do you know what? We are the maker of rice cookers. Skal vi se. As for lens, we just made it by... Det er en rice cooker lens, ja. Nå ser jeg det. The essence of reading. Skal vi se. Kobo paper. Hva dette for noe? For those who just need the... Ah ja, ok. Det er parfyme. Skal vi se. The scent of paper to dive into a good story. We're here for you too. Nå er jeg heller ikke en sånn der bokmann heller, men er det folk som liker lukten av nye bøker, så... Jeg liker lukten av ny manga, liksom. Jeg kjøper manga fra Outland og sånn. De lukter jo faktisk ganske digg, så hvis det er noe, hvis det er noe lignende sånn, så skjønner jeg det litt. Introducing Smoop, a tasty blend of the iconic Heinz cream of tomato soup and classic strawberry and banana innocent smoothie. En ketchup, banana, strawberry smoothie, rett og slett. Jeg er ganske glad i ketchup og sånn. Jeg er det, ass, men... Never step on a Lego brick again. Smart bricks coming soon. Åh, hva kan det bety? Skal vi se her? Åh, nei. Åh! Ok, get ready for a new experience. Skal vi se? Åh, fy kjørt! Åh, det er brilliant! Og da har vi kommet til en litt sånn spesiell del. Fordi, som jeg sa i sted, så er det nå en del firmaer som har tatt pause fra 1. april. Rightfully so, liksom. Blant annet Google og sånn. Men det store spørsmålet, det er jo da, så klart. What about Pornhub? De er enkelt en av de beste spillere når det kommer til 1. april. For gjennom året så har de kommet med noen skikkelig bangers. Men dessverre så har de også nå bestemt seg for å ta fri fra 1. april i år. For som dere kan se, så er det bare porn her. Og det er ikke derfor vi er her. Så la oss bare da fortsette å scoute nettet for noen gode April Fool's jokes. Skal vi se her. Visit South Australia. Ok? Why does it taste so much better when you go down south? We travel in search of memories and unforgettable experiences. Åh, der er det kangaroos! We yearn for something that not any mouthful will do. Your tongue yearns for a certain sensation. Okay. Your heart and soul and good fruit. Flavor. Is it time to let our abundant delights burst in your mouth? Oh, milkshake drink. Is it time to bask in Australian bush. Oh, that's nice. Maybe to our southern to discover a new zest for life. Very fine music. And explore our hidden delights. It's time to go down south with your mouth. Ok. Nå... Altså, når jeg satt her, jeg tenkte liksom bare... Hvor er punchline her, liksom? Fordi det var veldig fine bilder og liksom fin musikk, og de snakket om Sør-Australia og sånt, men det bare... Ja, hvor er punchline til den joken her, da? Jeg skjønner den liksom ikke helt. Når jeg tenker tilbake nå, var det ikke kjempemange sånne sexual in the wind... Vent da, nå må vi se på nytt igjen her. Skal vi se. Why does it taste so much better when you go down south? Åh, de startet allerede, vet du. Men jeg skjønte jo ikke joken, ikke sant? Så underlines burst in your mouth. Is it time to bask in Australian bush? The Australian bush! Hvorfor registrerer jeg ikke det her første gang? Det er så åpenbart, åh, fader, altså. It's time to go down south with your mouth. Åh, fy faen, altså. Det er så godt gjort. Kvalitetsjoke. Herregud, den der satt meg ut, ass. Den der var dritmorsom. Igjen, det er det snobbe bildet som gjør den joken der så morsom, så... Visit Australia. Klapp. Det der var så godt jobba. The future of streaming is here. Watch it here first. Is this Beyond Demand? Ikke oppført på... Vent, SBS Australia. Enda en Australia joke, ok?
This April, experience the future of streaming on SBS On Demand. Hmm. With the launch of a series of superior settings that will allow you to connect superior to your favorite shows like never before. Can't get enough of our Nordic Noir? With the help of advanced grading and scene replacement technology, blott, the Noir On Demand setting will enable the diehard Nordic Noir fan to bring the thrill and chill of Nordic Noir to any scene in the show. Okay, great. Now I'm in the boat. Watch your favorite shows with fun on demand, detects any elements that may be unsuitable for your loved ones, and can Game of Thrones fun og sånn. For the whole family. SBS On Demand will launch the most interactive experience yet. You On Demand. What? Where the latest in deep fake facial replacement technology puts you in the picture of your favorite shows. Så kan jeg være i Game of Thrones. Døven. Jeg vet ikke helt hva jeg vil, men... You're no longer dreaming, you're streaming. You're no longer dreaming, you're streaming. Den likte den her da. I want to share something very exciting with you. Okay. Something the world has never seen. Our engineers have been working on this for the last 7 years. The Volley Air, the anti-gravity trampoline. Whoa! Anti-gravity trampoline? Similar to maglev, that propels the Volley proprietary air technology. Uses harmless magnetic force to free you from gravity. Matten stemmer, så klart. The air is a simple on-off activator. Og ja, det er sånn det funker, du skruer av gravitasjonen, så klart! Han er så fin den der, bare boom, og så er jeg ned på baken igjen, liksom. Nå den neste joken, den er litt spesiell, fordi for aller første gang, liksom hele Nick anmelder 1. april, så har jeg fått nå en aprilsnarr spoiler. Og de som står bak denne spøken her, det er da bilprodusentene. Volkswagen. Du skjønner. Det finnes mange måter å utføre en April Fool's joke. Noen går full pupp med produksjonen, andre får hjelp av store og små skjeddiser. Men en annen effektiv metode, det er å lansere spøken før 1. april, En tidlig April Fool's joke da, rett og slett. Og i løpet av alle de årene jeg har anmeldt 1. april, så har jeg aldri sett det blitt gjort like bra som det her. Først så la Volkswagen ut den videoen her da, ok? Se her nå. Nå har den lille jenta, gå mot kamera, men det er et eller annet som ikke stemmer. Og se nå. Hva kan dette her være? Wow, look at that! Se så fett det her er! Se på dette superpower-greiene her! Der er twisten, ok? Bare til å vise. Der er twisten der, ikke sant? Hun har ikke egentlig electrical powers. Det er bare det at Volkswagen de fokuserer på sånne elbiler og sånn, ikke sant? Se. Ikke sant? Bare ja, da putter jeg ledningen der, og hun bare bruker strømmen sin og sånn, og... Veldig, veldig fin og smart reklame, liksom. Fordi, ja, de har begynt å fokusere mer på elbiler. Veldig, veldig enkelt. Det ingen visste da, det var at det her var del 1 av en stor, elaborate April Fool's joke. Fordi noen dager etter at denne videoen her da ble lansert, så skiftet Volkswagen navnet sitt til Volkswagen. Og dette her, det var jo en ganske big deal. Altså, et kjempestort sånn bilfirma skifter navnet sitt liksom. Holy crap, og... Ikke liksom overraskende, så var det jo så klart veldig, veldig mange journalister da, som hadde lyst til å være de første til å dekke den saken her. Og, ja, kan si det at noen ble kanskje lurt, og noen ble kanskje litt sint. We've all heard the saying there's no such thing as bad publicity. Well, the German company says what happened this week was an early April Fool's joke. And as Mike Armstrong explains, not everyone is laughing. Now, it's one thing to do this. It's another to do what the company did Tuesday. It pretended to accidentally leak a name change with this Twitter video becoming Volkswagen. And when reporters called to confirm it all, they were reassured it was true. Company issued a statement explaining it was all in the spirit of April Fool's Day. Some of the journalists who covered the story didn't end up laughing. That's so dumb. That's so dumb. For that is another. Det er en ting å bli lurt, liksom, og jeg skjønner jo at jeg har jo blitt skuffet før, jeg også, så klart. Men det er den der tingen med at
Tror du virkelig at et så svært firma skal bytte navn over Twitter? Altså, selv om liksom ting er like og sånn, hvis du liksom ringer og spør bare, er det her ekte? Tror du ikke de kanskje hadde sagt at we can't neither confirm nor deny? Vi skal liksom si, vi skal ha en svær pressekonferanse og vise frem det nye navnet. Jeg føler liksom bare at jeg tror de er sinte fordi de faktisk ble lurt, men at de også gikk i fella med å skrive om det. Det er liksom det som er greia da. De er kanskje ikke... Åh, nei, det... Altså jo, jeg skal innrømme da at de var en litt sånn her... Det er nok ikke en sånn kul situasjon å være i, men vite at det du har liksom skrivet om viser seg å være falskt. Jeg ser den så klart, men samtidig da. Altså, litt sånn common sense her da. Pluss, kan du ikke bare le om at den faktisk ble lurt? Fordi dette her var en bra joke, altså. Den er liksom... Det er det som gjør den så gøy også, fordi det var så mange som ble lurt. Og ja, Volkswagen, du var litt sånn... Du var litt tidlig ute med 1. april, liksom. Du var det, men... Jeg tror du fikk en, jeg synes du fikk en critical hit. Jeg føler at du skjønte hva 1. april handlet om, og det skal du få det sånn for. Ok, vi kan prøve å finne et par jokes til da, tenker jeg, før vi gir oss nå. Det, igjen, det er ikke like mange jokes som det har vært, men det får gå fint. Skal vi se her. Oh shit, det her er en ny Razer-reklame. De er altså dritflinke på 1. april. Skal vi se her. Time to glow up with the all-new Razer Rapunzel Chroma Hair Dye. Razer Rapunzel! Nanotech solution that transforms your hair from drab to fat. Nanoteknologi i håret, så klart. Åh, se på den her. Radiant, lush, all possible in just three easy steps. Åh, du styrer med telefonen også, så klart. Åh, teknologien har kommet så langt. Den har det. Åh, se på det her da. Det ser jo ganske sweet ut da. Det minner meg veldig mye om cyberpunk liksom. Jeg kunne sett for meg det her. Åh! Meget fine farger! Åh, der er den der meme nå så klart! Åh! Glow up! Nice, nice! Eller hvor dyr den er? Nei, vi får ikke pris på det! Åh! Det må jo være litt dyrt, siden det er nanoteknologi som du putter i håret liksom, men... Ja, du ikke sagt nei til det der. Det der så faktisk ganske kult ut. Og den siste spøken da, det er da Zoom Royale. Og som du kan se under her, så er jo det da fra IGN, som blant annet var de som sto bak hendelsen og sånn, så de er jo, de er nemesisene våre. De er veldig, veldig flinke, altså, de half-asser, eller halvrumper, aldri noen vitser, det gjør de ikke. De er alltid veldig, veldig gode på disse Apple Full Strokes, i hvert fall når det kommer til produksjon og sånn, men... De er veldig opp og ned om de faktisk forstår meningen med 1. april. Så vi får se her da. Boom. For the last year, millions have relied on Zoom video conferencing to stay connected during the COVID-19 pandemic. Så klart. In a professional world, and now we at Zoom Video Communications are raising the stakes and taking Zoom to the next level. Ja. Davids. Zoom Royale. Introducing Zoom Royale. Players are dropped into a call to try to get word in edgewise. Main point is... Hang on, can I just... Åh ja, så du må holde samtalen gående, er det det der, liksom? Ja, hun ble frysa ut. Ok, så du må bare være den siste som klarer å holde ordet, liksom. Ja, det var minuspoeng, det er ikke lov. Det er ikke lov, du må komme på nye ting. Åh, ja, det er noen som bygger utenfor, så klart. Ja, og han nevner det. Ja, da er du ute og spiller med en gang. I'm just gonna share my screen for a sec. Åh, rookie mistake! Rookie mistake, du kan ikke dele skjermen! Åh, nei. Ja, det var ikke så ille. Ja, må han også bruke penger på litt sånn. Ja, åh, der vet du! Customizations! Ja, det er det vi liker. Ja, for se, nå er det to stykker igjen. Hva skjer da? Will it be you? I'm gonna go ahead and take off. I'll see you guys at the next one, and... Åh, du gir deg, kanskje? Wait a minute. Am I the only one left now? Ok, så det... De vet kanskje ikke at det er et spill engang, ja. Wow. Rated E for everyone. Rated E for everyone. Ok, det var fin. Det var en fin April Fool's joke. Fordi, igjen, dette her hadde ikke fungert i det hele tatt. Jeg trodde det var en samtale med 100 folk eller noe sånt, og det hadde sugd skikkelig, men dette er en morsom idé, liksom. Så, vet du hva? Første... Eller, hva heter det? IGN? Nå forstod du 1. april litt. Litt bedre i hvert fall, så du skal få én klapp. Det kan du få. Nå vanligvis nå, hver gang jeg anmelder 1. april, så pleier jeg da å finne de tre beste jokesa. De tre vitsene som jeg likte best, og de som forstod 1. april, og den verste joken. Den joken som absolutt ikke forstod meningen med 1. april. Men
i år så er det litt sånn der, det var ikke egentlig noen jokes som faktisk jeg ble sint av, eller noe sånt. Altså, noen av dem var litt, noen av dem var på kanten, liksom, men jeg ble ikke sånn skuffet for at det ikke stemte, og at det ikke var sant, liksom. Så i år så tenker jeg at vi tar bare de tre beste vitsene, de tre beste appeals jokesa. Så, på tredjeplass da, så har vi Exciting New Dog Operations Initiative. Den var bare så superkoselig, og så var det så gøy at det var den første vitsen vi fant, ikke sant? Det var både høyt nivå, det var fine hunder, og så er det litt sånn der, det fikk jeg til å tenke litt, ikke sant? Bare at, ja, burde de egentlig ha sånne små hunder som de kan putte på droner og sende inn i disse her ventilasjonsanleggene under biler og sånn, så ja, det var en good joke. Og første og andreplassen da, de var ganske vanskelige, fordi jeg likte begge to sykt godt, og det var veldig vanskelig å finne den som egentlig var på toppen, men jeg tror at på andreplass da, så har vi Visit South Australia, eller Go Down South With Your Mouth. Ikke bare var den vitsen der dritmorsom, men det var at du visste ikke hva vitsen var. Det var det som var så bra med at det tok så lang tid å bygge opp det her, og du blir slengt i trynet med masse sexual innuendos og sånn, men du kobler ikke helt hva liksom joken er følt helt på slutten da, når de sier navnet på denne her greiene. Ja, go down south with your mouth, og det var egentlig bare den plot-twisten der, og at jeg kunne da se hele den reklamen her på nytt igjen, med den informasjonen som gjorde den joken her, så ja, viste bare at av og til så trenger du ikke bare bli smekket i trynet med vitsen, den kan bli bygget opp sakte, en slow burn, så visit South Australia, eller go down south with your mouth, dere får andreplassen i år. Og på førsteplass da, så har vi... Det er en ganske sikker vinner, synes jeg. For der har jo vi, så klart, Volkswagen fra Volkswagen. Det var en ting å ha en tidlig April Fool's jokes, men det at det liksom VG begynner å skrive om hvor bra den joken var, fordi det er sånn jeg ble spoilet, at det stod liksom at det er skandale fordi folk trodde at jeg hadde skiftet navnet til Volkswagen, liksom. Det sier bare litt om the magnitude of the joke, og igjen, jeg hadde vært veldig, veldig sint hvis det faktisk alt av det var fake, alt var falskt, ingenting var ekte, men de fokuserer fortsatt på elbiler og sånn. Altså, det er ikke bare det at, ja, vi bytta ikke navn, så da driter vi også i elbiler og sånn. Det er ikke egentlig en joke, sånn sett. Det er faktisk ekte, bare at navndelen, det var en joke, og det at du da skal bli sur for det, fordi du ble lurt av et så svært firma som tilfeldigvis hadde byttet navn over Twitter. Nei, det... Så Volkswagen, dere vant 1. april i år, og ikke fordi det var så mange som ble lurt, skal jeg innrømme at det var veldig morsomt det også, men fordi at dere løy teknisk sett ikke. Dere løy bare om en bitteliten ting av det, og det var navnet liksom. Ellers så er ikke det her faktisk et spøk da, og det gjør det bare ekstra morsomt at så mange ble lurt, og så sinte. Så, Volkswagen, good job, dere fikk førsteplassen i år. Bare beam, skal vi se. Bare boom. Hvis du har lyst til å se et par av de andre gangene da jeg anmeldte 1. april, vel, da finner du et par av dem her. Og hvis du ikke har lyst til å gå glipp av noen av de gangene da jeg anmeldte 1. april, vel, da er det bare å abonnere. Så ja, det var da Nick anmeldte 1. april 2021. Da sier jeg tusen takk for at du så på, og så snakkes vi igjen senere. Ha det bra.